Der er helt vildt. Har du en anden nu? Ja, der er han. Oj, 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 det er mange kilo den der. Det er sykest da. Du må slutte å få opp den, det vet ikke jeg. Skal jeg gi bjørsen i filmingen og prøve å gjøre noe, eller? Den der er så mange kilo, han er jo fytt i grisen. Det er laksmesten etter det der. Skal jeg gjøre noe, eller? Ja, du kan prøve det. Jeg prøver. Ok, da slutter. Men det må vi på, altså. Oi, oi, oi. Hva sier du til dette her? Nei, det er noe sikkert ser på den beisen. Den der er sikkert 3-4 kilo, den hjertene. Fytti bra. Fytti for en gris.